Kan ikke du fortelle oss, Geir Vegard, hvordan dere har det her i Frankrike? Nei, det er, vi har det jo helt topp. Det er jo første gang på 20 år vi har det så rolig og fint. Så vi har jobbet steinhardt hjemme i 20 år nå, Lotta og jeg og familien etter hvert. Så det, nei, det er utrolig å komme hit i januar måned og ha fine dager. Og det er 10-12 varmegrader, og det er jo helt utrolig. Har det sånn sett vært en liten ferie? Ja, det har vært en fin ferie. Vi har jo hatt enormt fokus på hesten, da. Selvfølgelig. Han har jo blitt følt opp veldig. Men det synes jo vi er ordentlig å drive med også. Så det har vært fine turer, og vi har jo vært på Vincennes, og jeg har kjørt noen løp der. Og det, nei, det er en kjempefin en avveksling fra det jeg vant til. Hvordan går det med Support Justice? Hesten er i veldig fin form. Jeg kjørte siste hurtigjobben min på tirsdag, og da ble jeg veldig rolig, for da kjente jeg at han var der han skulle være, og ikke veldig sterk. Så nei, jeg tror jeg har treffet veldig bra på formen, sånn som vi hadde håpet på. Det tror jeg absolutt. Så, når det er sagt, så trengs det også. Det er 18 av verdens beste hester som skal ut og konkurrere i verdens tøffeste travløp, så vi er jo helt avhengig av at den har ekstrem form, skal den ha noen muligheter. Prix de Belgique, nå har du lagt det litt bak deg. Det står en DG i programradet. Gikk det inn på det? Nei, jeg synes han gikk et bra løp, ja. Hadde jeg kjørt den, så hadde det kanskje stått at han hadde fått et tøft løp. men jeg var fornøyd med at han fikk et litt tøft løp. Han måtte jobbe litt. Det ble ikke for hardt, men samtidig så ble det litt tøft. Så han fikk den gjennomkjøringen han skulle. Og at han da, jeg synes han var flink, jeg som ikke galopperte på oppløpet, der han, det han ble diskvalifisert for, da, at han tok en 3-4 uregne steg, som han sier. Er det en annerledes Support Justice nå enn før Prix de Belgique? Det er det. Han er jo, nå har han jo fått trent her på, ja, sommerføret da, så å få trimme seg, og jeg har jo motionert den veldig mye da, han blir kjørt mye med her, og han er veldig lett og fin i kroppen, og ja, og han trives, du ser det på han er, ja. Nei, han skal være på sitt beste, han nå. Hvor viktig og hvor godt er det å ha med seg familien når du er her på tur? Nei, det er jo perfekt det. Magnus har jo vært nede en tur. Han kommer i ettermiddag og skal være en 4 dager. Så han har jo vært hjemme og jobbet. Han har holdt stallen i orden der og gården i orden. Men nei, sånn som med Martin, det er jo ideelt å ha med seg han ned her. Og det er helt klart, det er å låte at vi har hatt en kjempetur. Ja, ja. Har du følt på det? Har du drømt om det å stå i midten av de tre hestene som skal inn der etter Prix d'Amérique? Ja, det hadde vært en drøm, og drømmen vi nå er jo å være blant de 5 beste. Det føler jeg en realitet hvis det klaffer på løpet. Det er 18 av de, som jeg sier, tøffeste hestene i verden, og 11 av dem får ikke premie. Så det er et tøft løp, og æren er som sagt å være med. Det er ikke ofte jeg sier. De som kommer meg igjen i Norge, de vet at jeg vil vinne. Og det vil jeg denne gangen nå, men det er stort bare å være med, og drømmen er å være blant de 5 beste. Da hadde jeg vært utrolig stolt. Gleder du deg? Ja, jeg gleder meg veldig. Som jeg sier, det er ikke ofte jeg sier det er rock'n'roll når det gjelder trav, men det er det her. Det er Prix d'Amérique, det er så stort. 1500-1600 hester som trener ute hver dag. Alle har én drøm. Det er å være i Prix d'Amérique, og så kommer vi fra Norge og Nittedalen og har en av de 18 som skal få være med. Det er stort.